Ja, la oss først be i lag til Jesus. Takk for at dere skal få komme i Jesu navn også i ettermiddag og be om din velsignelse, din nærhet, at du inspirerer oss til å få innta dine løfter og ta til oss det som du har sagt du vil gjøre også mot oss og også mot ditt jordiske paktsfolk Israel. Jeg ber om at du er med oss også i dine stunder her, og får kjenne det godt å være i lag. Kjenne samfunn med hverandre og samfunn med himmelen. I Jesu navn. Amen. Ja, i formiddag så har vi for oss en bestemt profet, Jonas. I ettermiddag skal vi ta for oss en annen profet, nemlig profeten Amos. Profeten Amos, han var ikke en profet på heltid, kan du si. Han var en gjeter fra Tokoa, altså en bygd som lå sør-øst ved grensen av Juda. Der var han en som var en gjeter. Og han sier selv, jeg er ingen profet, heller ikke en læresvein, jo en profet. Jeg er bare en gjeter, sier han i kapittel 7, vers 14. Men Amos, han ble sendt til Nordrike, til Betel. Betel var da, kan du si, åndssenteret for Nordrike, altså Israel, Nordrike. Betel lå ved sørgrensen til Nordrike. Og Amos, han ble sendt da til Betel for at han skulle forkynne Guds ord, Guds råd, for Israels folk i nord. Det var en oppgave som han fikk. Det står i kapittel 1 i vers 2. Herren skal brøle fra Sion og la røstes i høyre fra Jerusalem. Jeg merker meg at den setningen, den avslutter også profeten Joel med i sitt siste kapittel. Han skriver at Herren skal brøle fra Sion. Han skal la sin røst høyre fra Jerusalem. Gud, han skal ta vare på sitt navn. Det står i Isaiah 61, han vil gi dobbelt att for skamma dykker, altså jødenes i skam. Og så vet at dette folket, de har blitt kua og ødmuka og trakassert gjennom 2000 år, som vi var innom da i formiddag. Men Gud, han har ikke glemt det. Han skal gi dobbelt att for dykker skam. Og du vet, Jesus, han sa det slik, så leser vi i Matteus 25. Alt det gjorde mot en av disse mine minste brødre, det gjorde det mot meg. Det gjorde det mot Jesus. Hans minste brødre var da hans brødre til kjøtet, det jødiske folk. Og jeg tenkte også på det som Sefania sier i kapittel 3, vers 19. På den tida skal jeg ha med alle deg å gjøre som plager deg, altså plager jødene. Og Obadja, profeten, vers 10 og 11, for voldsverket ditt mot Jakob, bror din, skal skam dekke deg. Og jeg skulle fortsette å sitere at Gud, han vak over sitt ord, han skal ta et oppgjør med hedningene, med nasjonene,
for det som de gjort mot disse mine minste brødre, som Jesus sa. Og så merker jeg meg at i første to kapitler i profeten Amos, så er det som at Gud, han, du kan si, han retter en formanende finger til naboene til landet. En slags dømmende, formanende finger, synes jeg han retter frem. Og så sier han det slik: «Jeg vil bryte ned portbommen i Damaskus.» Damaskus ligger i Syria, en nabo til Israel. Videre: «Jeg vil sende eld mot murene i Gaza.» I vers 7. Og så vet hvor Gaza heller til, hvor de ligger. Videre: «Jeg vil sende eld mot murene i Tyrus.» Tyrus, det ligger i Libanon, i dagens Libanon. Og videre så sier han: «Jeg vil sende eld mot Moab.» Moab låg syd i landet Libanon i dag. Så her ser det som at Gud, han på en måte peker ut naboene til Israel og minner deg om at en dag så vil jeg ta et oppgjør og ta vare på mitt navn og rette opp det som da naboene, nasjonene har gjort mot dette utvalgte paksfolket som Israel er då fortsatt i dag. Men oss finner också att profeten har en advarande finger mot Israel, mot judarna själv. Jag vill sända eld mot Juda, sa han. Jag ska et upp slotta i Jerusalem i kapitel 2, vers 5. Och du kan säga att det är första kapitlet i boka. Det går mycket på att han tar ett uppgör, han förmanar Israel. Han säger vad som vill ske där som och visst det och så vidare. Men jag märker mig att det där är särskilt två punkt. Två ting som är allvarliga, kan du säga, för folket som Gud då, eller Amos förkynner för folket. Det ene det finner du i kapitel 7 i vers 12. Der avviser de Guds sanne profet. Det står om presten i Betel. Han sier det slik: «Gå din veg», altså Amos, «du sjåar. Røm til judalandet og et brødet ditt der. Der kan du profetere.» Alltså han avviste som den äldste eller prästen, kan du säga, för Nordrike där, så avviste han, du kan säga, han kastade ut Amos och bad han dra till Sydrike. Där kunde han profetera. Jag måste säga, när jag läser ditt avsnitt här, som jag också idag tänker på det norska folk. Er ikke det slik at en del av det norske folket, ja, faktisk av kristne folket, som avviser de sanne vittna, de som forkynner sant og rett, de gir seg mer over på en slags politisk dagsorden, for å si det sånn, og blir med på kompromiss og avløsning av sentrale ting som står tydelig i skriften, og så avviser de, kan du si, de sanne profeter også i dag. Jeg synes at det merkes mer og mer blant folket vårt. Og det burde være et virkelig et bønnemne for oss. Anne Berit og Eus prøver å ta vare på i vårt andagsliv, og be om at Gud, han sende en bibel- og bønneväckelse bland Guds folk i Norge.
Det trengs. Det mange av de kristne som lever på tørt brød, for å si det sånn. Både i bønneliv og i bibellesing. Og i samfunn med andre kristne. Der trengs en vekkelse i Norge, både over kristenfolket og over de verslige. Det skal vi ta med oss, også som en minnelse når vi leser om Amos, og hvordan han ble bortvist ifra presten i Betel, når han kom og forkynte Guds ord for folk i nord. Det andre punktet som vi merker med, som er veldig, var veldig alvorlig for dem, og det var at de skulle misse Guds ord. Det står i kapittel 80, vers 11. «Sjå dagar kjem, sær Herren, Herren, då eg sender hunger i landet. Ikkje hunger etter brød, og ikkje torst etter vatten, men etter høyre Guds, Herrens ord. De skal flokke i kring og leite etter Herrens ord, men de skal ikke finne det.» Dette virker dramatisk. Leite etter Herrens ord og ikke finne det. Profeten Mika, han sier noe av det samme i kapittel 3, vers 6. «Difor skal det være natt for dykk, uten syner og mørker uten spådom. Sola skal gå ned over profetene, og dagen verte svart over deg.» Altså, en profetisk natt skulle komme over folket. Og oss kan rekne ut at ifra profeten Malaki, som var den siste profet da i Israel i gammel pakt. Ifra profeten Malaki og fram til Johannes Døperen, så gikk det 450 år. Det var en profetisk natt i Israel. Da var himlen taus. Ingen profeterte. En tung tid for Israel. Men det som vi merker med, det er at før denne mørke perioden gikk inn, så ga Gud et løfte til folket. I det siste kapitlet i profeten Malaki, kapittel 4, vers 2, der forkynner profeten slik for folket: «For dykk som har age for navnet mitt, skal rettferdssola renne med lekedom under vengene sine.» Altså i en tid da det var mye, skal bli mye sykdom, mye sykt, da skal rettferdssola komme. Og han skal sette i stand det som er nedbrutt. Og det som er galt med noen folk, det skal vi komme tilbake til i slutten av timen her. Og til slutt så avslutter Malaki med løft om at Elisa, profeten, skulle komme. Og så vet at det var Johannes Døperen, han som kom før da Guds Messias steg fram. Guds frelsesplan, også for Israels folk, den ligger fast. En dag så sto ordet fra Guds munn mellom folket, og så kan lese slik i Johannes 1, og ordet var kjøt, og tok bostad mellom oss, høyr på han. Altså, Gud hadde et opprop til folket: «Dette sonen min, han som jeg elsker, høyr på han.» Markus 9, 7. Høyr på Jesus. Det var det store folket sin tragedie, og det var innom i formiddag, det skal ikke gjentas så mye om. Men det var det store tragedie for folket at de ikke lyttet til Guds Messias. De forkastet.
Og slik gikk det, som du siterte ifra apostelgjerningene, at Paulus, han vende seg til hedningene. Du, hvis de skulle avslutte profeten Amos på den måten, så var det trist. Da så det mørkt ut for Israel. Men heldigvis, Gud har også et annet budskap. Takk og lov for det. Gud, han er frelsens Gud. Gud har en gjennomtenkt arbeidsplan, både for Israels paktsfolk og for Guds menighet. Og jeg må si at det er et privilegium for meg å få være med å forkynne det. Og få bære det fram for folket mitt, at Gud har orden på dette. At Gud, han vaker over sitt ord. Og der står et annet vers i profeten Amos i kapittel 3, vers 7. At Herren, Herren gjør ingenting uten han har forkynt sitt skjulte råd for tjenerne sine, profetene. Altså alt det som Gud har sagt, har profetert, og som skal skje, som han vil gjøre, både for Israel og menigheten, det er forkynt oss gjennom det profetiske ord. Og så er det spørsmål om å se det. Om å se hvordan Gud arbeider. Jeg må tenke på Peter. Han hadde stor oppleving på fjellet med to kamerater. Han fikk se Jesus med Moses og Elia. Og det var sikkert en veldig oppleving. En skulle tro at han hadde tekst i mange dager med den opplevelsen. Men han hadde ikke det. Etter at han har fortalt dette, det står i Peters andre brev, så sier han, «Dess fastere har vi det profetiske ord, som det gir vel i å akte på det, som en lampe som lyser på en mørk stad, inntil morgenstjerne bryter fram, og lyset går opp i hjertet for dere.» Altså, det jeg opplevde, det var stort, vil han si, men «dess fastere har vi det profetiske ord.» Og jeg tenkte på at også det første Johannes fikk å forkynne, kan du si, når han kom til Patmos i Åpenbaringsboka 1, vers 3, at salig er den som hører og leser og tar vare på det profetiske ord, for tida er nær. For tida er nær. Og det burde være et budskap til oss i dag. Tida er nær. Du, og skal ta vare på det profetiske ord, og skal lese det, og skal grunde på det, og skal forkynne det for andre. Det gjorde profeten Amos, men han ser at han ble avvist. Ja, hvordan skal da dette skje, at Gud skal løfte fram igjen sitt folk Israel? Han slås nå mange domsord, formanende ord, som skulle komme hvis ikke de vende om. Jo, jeg ser det slik at de siste fem versene i profeten Amos, de forkynner Guds oppreising. De forkynner hvordan Gud skal ordne saken i disse fem versene. Og hva leser oss der? Jo, oss lese i vers 11. På den dagen vil jeg reise opp at Davids fallne hytte. Jeg vil mure at remnene hender og reise opp det som er brutt ned åt henne. Jeg vil bygge henne opp at som i gamle dager, står det. Han vil gjenreise Davids fallne hytte. Du, dette ble forkynt oss, eller ble forkynt faktisk ca. 700 år før Kristus. Det som står her i profeten Amos.
cirka 700 år för. Men cirka 800 år senare, då hämtar Jakob, Jesu bror, dina texten, kan du säga, fram på apostelmöte i Jerusalem. I kapitel 15 i apostelgärningarna. Där lägger Jakob fram Guds program i tre punkt. Vad säger han där? Förkynnar han där? Han säger det slik. Simon har fortalt kodas Gud från först av sörjde för att ta sig ut ett folk för sitt namn mellan hedningarna. Simon har fortalt kodas Gud från först av sörjde för att ta sig ut ett folk för sitt namn mellan hedningarna. Detta är framlägs på gång. Evangeliet blir förkynt för nationerna och Guds rike det går fram med stormsteg. Inte i västen, inte i Norge, men bland andra folkeslag. Jag läste en rapport att en räknar med att 65 000 människor blir frälst kvar dag i världen idag. Så Guds rike det växer. En räknar med att det är 2,2 miljarder kristna i världen idag. Så detta punkt 1 i Jakobs sin bibeltime kan du säga, det är på gång. Det är på gång. Det vi förkynt. Så kommer punkt 2. Därefter vill vi vända åt ände och bygga upp att Davids fallna hytte. Det är punkt 2. Och punkt 3, vad är det? Så resten av människor ska söka Herren. Ja, alla hedningfolka som namnet mitt har varit nämnt över. Så säger Herren, han som ger detta, som han från Eva har visst om. Det punktet står också till rest. Det också står till rest. Men det som då han citerar ifrån Amos då Jakob, det går på att genrejse Davids fallne hytte. Du, kapitel 9, här i profeten Amos, i dessa fem verser här, så förkynner det att det vill få stora konsekvenser både för Israel, hans jordiska paktsfolk, och för hedningarna. Vad är det då som ligger i uttrycket Davids fallne hytte? På hebraisk heter det väl sukka. Och så vet att detta med hytte, det är mest knyttat till lövhyttefesten som man finner i tredje Mosebok i kapitel 23. Men här är det då tal om en hytte som är nedbrottad och med revne, står det. Alltså en hytte till förfalls, ett vrak. Men den ska byggas upp igen, säger förkynne Amos, som den var i gamla dagar. I gamla dagar. Hytte, det öppnar också meningen om ett hus. Och så vet att David, han fick besked genom Nathan att en av hans söner skulle bygga ett hus för Guds namn i Jerusalem. Ett tempel. Står i 2 Samuel i kapitel 7. Men det står också där i vers 11 att Gud själv ska bygga David ett hus. Gud själv skulle bygga ett hus. Alltså ett hus. Han skulle bygga ett dynasti, kan du säga. Alltså att Davids efterkommare skulle ha sete på en trone i Jerusalem. En trone i evighet. En kungadöme till evig tid, som det står.
Og jeg synes det veldig sterkt og fint å lese om dette også i salme 89. Salme 89. Der står det slik i vers 20. En gång talar du i ett syn till dine trugna och sa: Jag har lagt hjälp i handen på en helt. Jag har upphöjd en utvald mellan folket. Jag har funnit David, tjänaren min, och har salvat han med min heilage olje. Och vi är står längre nere. Ja, jag vill ge han till en første fødde, den högste för kongarna på jorden. Till evig tid vill jag hålla fast vid min miskunn mot han, och min pakt ska stå fast för han. Jag vill la hans ära vara fast till evig tid, och hans trone som himmelens dagar, står det. Hans trone som himmelens dagar. Alltså Kristus, han ska inta sin trone i Jerusalem en dag. Det gamla kongedynastiet med en kung av Davids ett ska resas igen, och det ska ske i Guds namn i Jerusalem. Jag har inte läst Döda havsrullarna, men jag vill säga min gode vän och medarbetare, får jag säga, Ole Andersen, själv sagt Ole Andersen, generalsekretären i Ore Israel i Danmark, han är lös dödasrullande, och så vet att de kom ifrån cirka 100 år för Kristus. Cirka 100 år för Kristus fann de dig, eller de utformar, kan jag tro dig. Och där citerar Ole Andersen och ifrån Dödalsrullarna. Han säger, det står slik: Gud vill bygga Davids ett hus. Det är Messias som ska stå fram i Sion vid dagens ände. Sådan som det står skrivet: Jag reiser Davids fallne hytte. Det är Davids fallne hytte som han vill låta framstå för att frälse Israel, står det. För att frälse Israel. Jag syns det var väldigt fint att se att också de som skrev det så dödahavsrullande, de hade fått med sig profeten Amos sitt budskap om att genreise Davids fallne hytte. Jag vill bygga henne uppåt som i gamla dagar, las oss i vers 11 här. Alltså löfte om att Gud vill resa upp en ny konge av Davids ett, det finner du många platser i Bibeln. Många platser. Står i Zakarias för exempel i kapitel 14, vers 9. Då ska Herren vara kung över hela jorden. Och jag tänkte på Daniel, kapitel 27. Rik och herredöme och makt och vara rika under himlen ska gevas till det folket som är det heilige och den högste. Rike hans ska vara ett evigt rike, och alla makter ska tjäna och lyde han, står det där i Daniel. Ja, vad följer för detta? Vad följer för detta? Jo, det finns faktiskt dessa fem sista verser i profeten Amos i kapitel 9. I vers 11 las oss: Genreise Davids fallne hytte. Så kommer vi till vers 12. Vad läser vi där? Så det får ta i äge det som är att
av Edom. Og alle hedningfolka som vart kalla med mitt navn, sier Herren, han som gjer dette. Alle hedningfolka som vart kalla med mitt navn, sier Herren, han som gjer dette. Altså å gjenreise Davids falne hytte, det får også konsekvenser for hedningene. Her er det tale om å utvide grensene til nye grenser og et utvidet land, kan du si, og det kan vi finne også mange plasser på. Alle hedningfolka som vart kalla med mitt navn, altså det nye riket, riket for Israel, som skal bli et fredsrike, det får også konsekvenser for naboene til Israel. Jeg får av og til spørsmål når jeg heller fram Israel sine retter til landet. Så det er en del jeg har av og til, dere som leser Sunnmørsposten, dere merker at jeg får av og til Palestina-komiteen på nakken. De er ikke enige i det som jeg skriver. Men når de spør meg av og til andre også, hva med Palestina-araberne? Har ikke Gud omsorg for deg? Er ikke Gud glad i araberne? Og det har er han. Og Gud har sin plan med deg. Jeg tenker på det når jeg leser Esekiel i kapittel 47. Esekiel 47, det er da et kapittel om tusenårsriket, vil du se, når du leser i sammenheng. Men så avslutter da profeten med vers 22. Han sier det, det skal skifte det ut, altså landet, til arv for dykk og de framane som bor mellom dykk og som har fått barn mellom dykk og som har fått for dykk skal de være som de innfødde av Israelsborna. De skal få arv saman med dykk mellom Israels ættene. Jeg forstår det slik at Israel har rett på landet. Og de skal ha rett på landet. Men Gud, han skal også finne en løsning for araberne. De som bor i landet, har fått barn og bott der, de skal få del i arven. De skal få del på en måte i landet og bo der, selv om Israel da har retten, den lovlige rett til landet. Så Gud, han er bakover alle mennesker. Han har ansvar og vil ta seg av også de andre. Ja, hva står mer i Esekiel her? Hva betyr det at Davids falne hytte skal gjenreise? Hva betyr det for naturen, for landet? Og så merker oss det at landet, det kom også med i dragsuget, kan du si, når jødene svikta og bar seg unna, tok ikke imot Jesus og forkastet han. Det fikk også konsekvenser for landet deres. Og det sier også Guds ord mye om. Du kan lese om det for eksempel i profeten Esaias. I kapittel 5 i Esaias, der er det tale om landet. Jeg finner det her. Ja. Esaias,
Der kallet Gud landet for en vingård. Som han sådde gode druer i og ventet gode frukt, men han fikk bare ville frukter. Og så sier han, hva mer var å gjøre med vingården min, som jeg ikke hadde alt hadde gjort med han? Hvorfor har han ville, bare han ville drue når jeg ventet at han skulle bære gode druer? Så kommer det, så vil jeg nå la deg vite hva jeg vil gjøre med vingården min. Jeg vil ta bort det gjæret som har vært arbeidt. Jeg vil rive ned muren som har vært nedreven. Jeg vil han ligge ut. Han skal ikke være til skåren eller hakka, mens som tist, torn og tistel skal skyte opp. Jeg vil la sola til skyene at de ikke skal la regn falle på han. Altså, et land i forfall, en vingård i forfall, nedtrakket grense, arbeidt, bare ville, og slik gikk det med dette folket, dette landet. I 1880 så reiste den amerikanske forfatteren og journalisten Mark Twain omkring i landet. Han rapporterte. Her er bare øydemark. Her bor lite folk. Flytt fuglene er borte. Jordandalen er en eneste sump. Og denne Jersey-sletta i nord kalte det for helvete. Der døde folk av malaria i stortall. Altså, landet var nedtrakket, som profeten forkynte. Ingenting skjedde. Svært lite, i alle fall. Men profeten hadde også et annet budskap, at en dag så skulle det ta til å skje noe. Når den første statsministeren Ben Gurion kom til land i 1906, så fortalte han at det var mye ut. Og det sette igjen med et voldsomt gjenreisningsarbeid. Særlig nord, i sumpene nord for Genesaretsjøen og i Negevørken, så la de i vei med å dyrke og bryte opp og hauste. Og det skjedde veldig mye fort. I dag så skjer det at landet på størrelse med et norsk fylke, det er selvforsynt til ca. 9 millioner mennesker. Og det eksporterer også varer til utlandet. Du kan få det på ditt nærsenteret når av og til, hvis du er heldig. Israelske varer, jordbruksvarer. Dette hadde profeten forkynt for lenge, lenge siden. Du kan finne det også i mange plasser. Dette landet som var lagt i øde, har vært som hagen i Eden, står det i Esekiel 36. Og i Isaias 35, øydemark og outland skal glede seg. Villmarka skal juble og bløme som en lilje. Ja, har det skjedd? Ja, det har det. I dag dyrker Israel opp over 2 kvadratkilometer ørken hvert år. Det er sterkt å reise i Negevørken i disse tider og se hva som er skjedd i løpet av disse siste årene. En masse drivhus, store areal. Jeg må tenke på en hending som vi hadde for noen år siden. Jeg var i gruppe i Israel, og så tok bussen fra Dødehavet mot Eilat. Og da ga en
gav lederen då beskjed om at vi skulle svinge inn til venstre, inn mot grensa av Jordan, guiden vår. Og vi kom inn i et stort område som så fantastisk ut. Og så fortalte han, en amerikansk advokat som hadde tjent mye penger, han fikk lyst at han skulle, han var jøde, og reise tilbake til Israel og gjøre noe godt for landet. Han fikk med seg et båreselskap og reiste ut der akkurat i ørken. Og så sa han, begynte å bore. Det båret 200 meter, 200 meter. Når det nærmer seg 400 meter, så kom trykket. Og så sa han, alt det dere ser her har skjedd på grunn av dette borhålet. Og så kunne jeg se 200 drivhus. 60 dekar ble fordelt på hver på 60 forskjellige familier til å dyrke. Og i dag, sa han, halvparten av det jordprodukt som ble brukt i Israel i dag, kommer ifra denne plassen her. Altså, Gud hadde sagt, landet skal en dag bløme. Og folket vet oss, de er blitt fantastisk flinke med å ta i bruk teknologi. Det har blant annet laget et vatningsanlegg fra Genesaretsjøen, computerstyrt, som går helt 25 mil lenger sør til Negevørken. Et dryppanlegg som fukter jorda, og så vekser overalt. Det er fantastisk til å finne på nye tiltak. Jeg ofte måtte ha tenkt på, som 19-åring så var jeg FN-soldat i Gaza i 1957. Og så hvordan forskjellene var på de to forskjellige sidene av grensa. På en side der pløgde de med treplog fortsatt. Mens på andre siden, der dyrker de med nye midler for å få det til å vekse. Jo, Gud han lovte at landet skulle bløme som en hage. Og det ser oss, det skjer i dag, akkurat slik som profeten forkynte. Så står det i neste vers i vers 14. Finne tilbake til Amos her. I vers 14. Og jeg vil gjøre ende på fangenskapet for Israel, folket mitt. De skal bygge opp at det ødelagde byene og bo der og plante vingårder og drikke vin fra deg. Og de skal dyrke opp hager og ete frukta fra deg. Ende på fangenskapet til folket. Det var så innom i tidligere i dag. Og ser hvordan folket vender tilbake igjen til landet som Gud ga skøyte på til Abraham for 4000 år siden. På den tida, Sefania 3:20, på den tida vil jeg føre dykk hit. På den tida vil jeg samle dykk, for jeg vil gjøre dykk til ry og ros mellom alle folk på jorda, når jeg gir ende på fangenskapet framfor øynene på dykk, sier Herren. Til ry og ros skal det bli. Tenk du, hva dette folket er blitt ødmyket, forfylt, trakassert gjennom 2000 år. Men en dag, sier profeten her, skal det bli til ry og ros. Til ry og ros. Det er når Davids falne hytte blir gjenreist. Når kongen inntar sin stilling.
når han tar sitt sete på sin herligdomstrone i Josafats dal, som Matteus 24 forkynner, da skjer det som oss her leser om. Og så avslutter da profeten med dette, der på en måte Gud setter ned foten og nekter for nye flyktninger. En ny flyktningssituasjon. Det står, «Jeg vil plante deg i landet deres, og de skal aldri mer være rykte opp av landet sitt, det som jeg har gitt deg, sær Herren din Gud.» I en annen oversettelse står det, «Han vil plante deg i deres egen jord.» Og det er det som skjer i dag. Og det sier oss at folket, de skulle spreies tre ganger. De skulle til Egypt og hjem 400 år senere. De skulle til Assyria og Babylon, hjem 70 år senere. Og ut imellom alle folkeslag. Der står ikke nok i min Bibel at folket skal spreies færre ganger. De kom hjem for å bli. Vær sikre på det. Gud, han vaker over folket sitt. Og det går slik som dine boka sier. Vær sikre på det. Amen.